Dette var han oppe, jo. Det var der. Ja, den beit. Den sitter. En kjempefin ørret. Oi, oi, oi. Den jo veldig fin. Den fighter, altså. Oh, det en knallfisk. Snuser vi på kilosgrensa, tror du? Ja! Se den, da. God morgen. Da var det en ny uke, og da var det også en ny fisketur. Og nå er det flott vær. Endelig så er det sånn som jeg har drømt om. I hvert fall nesten. Det var en 14-15 varmegrader når jeg syklet innover nå, klokka 8. Og det skal bli opp igjen 23 utover dagen. Og da begynner vi å snakke ordentlig forsommertemperatur, da. Og nå føler jeg liksom at det er litt forsommer inne i marka. Akkurat før jeg slo på kamera, så hørte jeg det første vaket. Eneste minuset er at det skal begynne å blåse opp i dag også, da, så klart. Det positive ved det er jo at den vinden skal komme fra sør. Og da har jo ikke så stor innvirkning, da. Selv om det skal komme opp i en 8 sekundmeter etter hvert. Så noe vak bør være mulig å finne i dag, men kanskje ikke på de stedene hvor det blåser mest, da. Men jeg får gå og leite litt. Og i dag så er jeg ved et vann hvor det er fin fisk ute her, altså. Det er det. Så jeg har vel et mål om å i hvert fall knipe et par stykker over en halv kilo. Det går jo også an å få kilos fisk her, altså. Men det er jo... Det er ikke bare å gå og hente dem, for å si det sånn. Så hvis jeg får noen som drar litt ordentlig, så skal jeg være superfornøyd. Men i hvert fall nå føler jeg at det er litt fiskevær, da. Og det har jeg ikke følt enda i år, så jeg er litt optimist i dag, altså. Føler liksom at i dag skal det være mulig å overliste et par fine. Så ved dette vannet her, så er det jo veldig mye sånne myrbremmer langs vannkanten. Så det egner seg veldig godt til smygfiske. Så det blir nok det jeg kommer til å satse mest på i dag. Så får jeg se da om det... Hvis ikke det funker, så må jeg jo over på noe annet da. Så jeg har jo med både markstanga til dupp, og jeg har med en syfoter til spinner eller lett sluk. Så det får jeg se på. Så planen er jo egentlig å gå rundt hele vannet her. Det tar sin tid, det tar noen timer. Men det er mange fine kasteplasser rundt her, og jeg har fått mye fin fisk på ulike steder rundt her. Så jeg føler meg ganske godt kjent her. Så det skal bli veldig spennende, altså endelig føle at jeg er ordentlig på jakt. Og kanskje jeg kan se fisk, og i hvert fall vak, og jakte på de da. Det er ekstra spennende. Så da er det bare å slå opp. Oi, det er datt hele sekken, der går det. Så da er det bare å få... Dratt ut stangtubene og gjort i stand stengene, så er det bare å komme i gang. Herlig. Var akkurat et vak bak meg der, men
Det var litt lenger bort. Da gjør jeg et forsøk bare rett ut her nå, ja. Det pleier å være et giftig sted. Rett ut der. Så får vi se da. Spennende sånn med det første kastet. Det gir litt sånn indikasjon på hvordan dagen kanskje kommer til å utarte seg. Ja, nå tar den. Den tas henne. Ja da, den går sakte utover den. Spennende. Ok, en, to. Ja, den sitter. Ja da, det en greie det der altså. Ja, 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 ja. Fin ørret. Herlig. Yes! Ja, det var en helt fin ørret det der. Den er godkjent og vel så det. 4 hekto. Guerillafiske, guerillamark. Den kom, det var ikke mange minutter jeg hadde fisket, altså før den første satt. Så det lover jo godt. Vi får bare håpe at det kan fortsette. Yes! Har det vært en ørret oppe og ploppet 2 ganger utenfor den myrtorva bak bjerka der? Skal prøve meg på den, se om han står der enda. Liste meg frem, hvis jeg kommer forbi her. Den lot seg ikke overliste. Så da er det bare å jakte på en annen. Der ligger en skikkelig tømmerstokk nede i vannet. Akkurat rundt den så har det vært en ørret oppe og vaket et par ganger nå. Så skal jeg gjøre et forsøk på den. Scene. Den går utover. Nå stikker den. Gå sakte.
Jeg prøver. 1, 2. Ja, den sitter. Nei, det var ingen stor fisk. Det var en sånn steikefisk. Ja, ja. Der var den oppe, jo. Der, sånn. Den må jeg prøve på. Det var der. Den traff. Det var et skikkelig plopp, altså. Ja, den beit. Hun tok den. Jeg gjør et forsøk. 1, 2. Nei. Jo. Den sitter. Ja da. Han hadde svømt mot meg. Ja, det tror jeg en fin. Ja, den veldig fin. Kjempefin rødt. Oi, oi, oi. Den jo veldig fin. Oi, oi, oi. Dæven. Skikkelig sprek igjen. Den fighter altså. Dæven, jeg ble lurt, for han hadde svømt mot meg. Å, det var en knallfisk. Snuser vi på kilosgrensa, tror jeg. Oi, oi. Det ikke så langt unna, tror jeg. Ikke den der. Skjønne torva. Ja! Jeg fikk en nydelig ørret. Ja! Yes, altså! Ja! Det var bare så rått. Og jeg ble så lurt. Jeg trodde han hadde spyttet ut marken, for det var jo bare slakk. Men han hadde faktisk svømt helt inn under torva. Kom imot meg. Og når han først kjente at han var kroka, da ga han motstand, altså. Og det var ikke noe liten fisk, dette, altså. Skal vi ta en titt? Se den, da. Det kubbe, altså. Det kilosørret og vel så det igjen, det, altså. Se på den. Det en fantastisk fin en, altså. Den dro, den var sprek. Og i veldig god kondisjon. Feit og fin. Ja, det var rått, altså. Guerillamark satt fint gjennom gjellelokket. Så den satt herlig, altså. Den skal bli spennende å veie. Yes! Se på den der. Den vakker, altså. Ordentlig godt hold, altså. Den har hatt det godt her. Det har jo røtten stort sett ute i her, da. Det
Den kan bli feit og fin her. Og dette er en av de som virkelig har nytt godt av de gode næringsforholdene her. Det var veldig moro. Det er så kult å ta dem på så lett utstyr, altså. En 6 fot og 0,18 sene og en 1000 snelle. Det er altså så moro, og bremsen får virkelig kjørt seg. Men det håndterer jo utstyret, og da fiskesettet håndterer jo dette veldig greit, da. Det er bare moro. Jepp, jepp. Den der, den, hva skal vi tippe? Det er over en kilo, altså. Jeg får titte litt nærmere på den. Yes! Ja, oi! Ja da! Er det mulig å se hva som står der? 1385 står det der. 1385 gram. Det er fisk. Han er altså så bælfeit, vet du, så han er jo i så godt hold. Det er altså så kult. Fantastisk fisk, altså. Se på dette her, da. Oi, oi, oi. Nesten 1,4 kilo. Ja! En spennende plass. Her har jeg fått fin fisk tidligere i hvert fall. Så jeg får prøve litt her. Det var ikke noe å kjenne her helt. Så da er det bare å se det på igjen og komme seg videre. Ja, en liten rapport etter par timer. Par timers fiske. Det begynte jo veldig bra, og det kom litt fisk på land, og ikke minst en kjempefin en. Så har det vært litt stille nå, det har begynt å blåse en god del, så det er ikke så mye vak lenger. Så nå tenkte jeg skulle ta meg litt lunsj, og da tar jeg og kaster ut marktuga, så kan få ligge der og godgjøre seg mens jeg spiser. Så får jeg samle litt krefter og til en ny økt etterpå. Det er en fin ørret. Ja da.
Det er nok en halv kilos i hvert fall. Fin fisk altså. Ja, herlig. Uff. Akkurat kommet til en ny kasteplass. Han tok med en gang. Herlig altså. Ja, den tok kjapt altså. Det var en veldig fin fisk det. Må ta en kikk på den. Der sånn. Den må da være en halv kilo. Det den altså. Det en veldig fin ørret. Herlig altså. Og var det noen minutter siden forrige gang. Det var deilig. Få litt selvtillit igjen. Digg. Der vet du. Det var nok igjen på grillamark. Den tok kjapt altså. Det var liksom bare... Han så vel at marken kom dalen ned, og han bare snappet med en gang og dro av gårde. Prøvde å dra seg under en myrtorv, men jeg fikk en unna der da. Så det var en nydelig fisk, en nydelig ørret. Da var det bare å fortsette da. Ja, vi prøver å veie igjen. Det var ikke så gærent tippet av det der. 4,95. Syns det. Jeg får ikke sett det i displayet her, men 4,95. Så det var... Det må vel kunne runde opp til en halv kilo, vel? Veldig fin ørret, ja, altså. Herlig. Digg. Senere da. Gruppen man dro seg bak torva der. Jeg må gjøre et forsøk. Ja. Har den latt seg inn igjen? Nå kommer den. Det var en nabor. Ja, nå har jeg gått hele vannet rundt og er tilbake da jeg fikk den sværingen i stad. Da gjør jeg et nytt kast ut av hvor jeg fikk den. Kanskje er det nyen som har tatt opp plassen. Det forundrer meg ikke det altså. Nå har det gått noen timer. Kan være fort gjort at det en annen fisk som har tatt opp den plassen nå. Skal det i hvert fall ikke å forsøke. Sitter den. Og den også har kommet imot meg. Ja. Jeg anslår 4 hekto. Og det er 350, ja. Den er litt tynnere. Men det er en fin fisk da. Men det finnes mye større ute her. Er ikke det merkelig? På samme sted som jeg fikk den i sted. Det der, altså, det er
Det har med standplassrøret og tilholdssteder, gode plasser hvor fisken føler trygghet. Og der ute er en sånn plass, hva som skulle vært artig å vite hvordan bunnforholdene er akkurat der, for der er det ofte at det står fisk, altså. Og nå sto det en ny en der. Selv om dette ikke var all verdens størrelse, så viser det bare hvor attraktiv den plassen er, da. Det kommer en ny fisk og tar den med en gang. Det var en helt grei ørret, det. Så det var... Den dro greit. Tok med en gang. Den også kom svømmende inn mot meg. Jeg trodde jeg hadde mistet den. Eller at den ikke satt. Men det gjorde den jo. Herlig. Ja, da prøver jeg et nytt kast, ja. Ut, ja, litt mer til høyre nå da. Se om det står igjen der også. Sånn cirka. Det jeg har merket nå de par siste kastene er at jeg har sveivet litt grann sakte. Og da har jeg kjent at det har vært noe bort på å hugge i. Og så slår jeg opp haspelbøylen og da ser jeg at han tar sene. Så det virker som han blir litt tirret av at marken beveger seg litt innover. Altså. Den sveiver litt sakte på den. Jeg tror jeg jagger meg. Jeg har bitt igjen, jeg, altså. Tok litt sene. Har den også svømt mot meg, tror jeg? Jeg prøver. 1, 2. Den sitter. Ja, ja, ja. Det er en fin fisk. Oi, fått på en pinne. Æsj. Nei, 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 nei. Det er en fin rødt. Ja da. Ja da. En ny fin en. Herlig altså. Ja, det var jo ingen kjempe, men det var en veldig fin rødt det der også. Den er ikke så veldig langt unna en halv kilo. 4 et eller annet. 4,50, noe sånt. Kunne vært litt grann tjukkere, feitere. Men nok en nydelig øret, altså. Herlig. Ganske nær land, langt der borte, som har drivet og vaket litt. Så jeg prøver duppen jeg har kastet, ser. Ti meter nærmere da, men jeg kaster over vaket, og så sveiver jeg rolig inn. Får vi se om det skjer noe etter hvert. Det er en ganske nære land på dupp og mark her. Jeg tror den sitter. Ja. Åh, det er en ganske fin... Oi! Det er en fin fisk. Så nære land. Bra hoven. Det er jo en veldig fin øre. Ja da!
Det en drøy halv kilo da. Herlig. Yes. Ja, det der var to kjappe. En på dupp og mark, en på gevirilja. Ut på samme sted utenfor samme odde da, men den ene ble tatt mye nærmere land. Så det jo veldig artig da, men det er samme årsklasse da, så helt like. Veide akkurat like mye også. Eller det var 10 grams forskjell. Det var 510 og 520. Så det jo nydelige fisker da. Kjempefint altså. Så da blir vel det, det tre stykker over en halv kilo nå da. Pluss den der som var veldig mye større. 4 over en halv kilo da, og 1 over 1 kilo. Yes, nydelig. Ja, da tenkte jeg skulle forflytte meg til et annet vann, ja. Et litt spennende, som jeg vet egentlig veldig lite om, eller det vil si, den siste turen jeg hadde med stangfisk i fjor, sent i oktober, så gikk jeg forbi et lite vann. Det står at det skal være fisketomt, og jeg har aldri fått noe fisk der, eller sett noe vak. Så for meg så har det liksom vært et uaktuelt vann da. Men så gikk jeg forbi det i fjor, og da så jeg et vak. Det måtte være et vak. Jeg kan ikke skjønne at det ikke skulle være et vak. Så i dag, hvor jeg er litt sånn greie fiskeforhold da, samtidig som jeg er på de kanter, så tenkte jeg at jeg skulle offre en time eller to der sånn, bare for å få sjekka. Det jo kanskje det et spennende vann hvor det går fin fisk altså. Og da det dumt å bare gå forbi der hver gang jeg på disse kanter. Så jeg skal offre litt tid, og så får jeg bare se om det verdt den investeringen, eller om det bomtur. Det sånn det bare. Man må bare prøve seg fram, og noen ganger så har du hell og finner en gromt vann, og andre ganger så det mislykka. Men sånn det. Så da skal jeg gjøre et forsøk, ja. Så ses vi der. Ja, jeg har gått ned til sjøsiden, for her det minst vind. Så her det vel størst mulighet for at det skal bli et vak da. Så jeg prøver her. Jeg var litt nede på min motsatt side der, men det dypere der, men det mye mer vind da, så det mindre sjanse for vak. Jeg vil bare få bekreftet at det fisk her. Så da prøver jeg et kast ut her nå. Men her tror jeg det ganske nære landet han vil bite, altså. Jeg har liksom på følelsen av det, at fisken typisk sånn myrkjern med masse sånne myrbremmer rundt hele. Det hadde vært veldig moro å bare kjent noe, eller fått bekreftet at det var fisk her. Der! Der var jo et vak! Det var vak, altså. Det må ha vært et vak. Da det fisk her. Og hadde jeg da et bit. Kjente det nøkka.
det ha vært fisk. Sena, den strammer seg, den. Jeg prøver. 1, 2. Ja! Ja, den var ikke stor, men det hvertfall. Ja da, det ørret. Da ørret her, altså. Veldig spennende, altså. Bare å finne ut det. At det fisk her. Herlig. Da må den være noe større også. Det ser i hvert fall veldig fint ut under trær her bortover langs Lambær, så jeg prøver der. Prøver med dupp nå, at får et langt kast, og så kan jeg avfiske langs bredden der. Åh, har jeg jobbet meg bitt? Den går, og bitten flyr. Den sitter. Det i hvert fall fisk her. Det var en liten tass det også. Men artig lel. Ja, da begynner sola å stå veldig lavt på himmelen. Går den snart over ned bak åskammen der. Så da er det på tide å pakke sakene og begi seg hjemover. Det er en times tid for å komme seg ned da. En fantastisk deilig dag altså. I dag har det vært flott. Skikkelig, rett og slett ganske varmt. T-skjorte vær hele dagen. Og faktisk varmt i sola også. Så det var jo deilig at det blåste litt. Det har blåst litt for mye til at det skal være noe skikkelig vak. Så det har vært lite vak egentlig altså. Noe har det vært, men vinden har nok hatt såpass innvirkning på både insektliv og vanntemperatur at det er ikke så mye mat å finne i overflaten. Så da holder den seg ned ved bunnen, og da blir det lite med vakaktivitet, og da må man begynne å blindfiske og leite opp fisken. Og det tar mye lengre tid og er mer tidkrevende også. Men jeg skal jo slettes ikke klage. Fikk jo en fantastisk en, altså. Nesten 1,4 kilo. Det svært, altså. Det svært inne i marka. Det nydelig fisk. I tillegg til det så fikk jeg vel 3 stykker som passerte en halv kilo. Så fikk jeg et par stykker mellom rett over 4 hekto, og et par mellom 3 og 4 hekto. Pluss noen små, og en drøss med abbor. Så det har jo vært kjempebra da. Men allikevel, når jeg dro ut i dag, og det var jo forholdsvis vindstille når jeg dro ut i dag tidlig, og da hadde jeg liksom på følelsen at i dag kom det til å bli helt sånn ørretbonanza. Men det ble det ikke altså. Jeg må ha jobbet for alle fiskene. Det er ikke noe som har... Det har ikke bit i sånn jevnt, eller det har ikke bit i sånn overalt. Det har vært det gode tidsintervallet mellom hvert bit. Men er man ute lenge nok, så blir det jo noen fiske for det da. Så det har vært helt supert. Og det jeg har fisket med i dag, det har jo stort sett vært smygfiske. Det er jo smygfiske King of Combat-settet. Så det fungerer jo helt utmerket, og det kjørte den svære ørreten også. Det så moro. Hører bare bremsen drar av gårde, og stangen den flekser og er ordentlig fin altså. 0-18-scene funker som bare det, og så var det en 8-krok med en skikkelig tugge med guerillamark, altså smålmark. Det var vel en 5-6 stykker på den, altså. For i dag
Han var litt glupsk da, til å begynne med i dag, før vinden tok seg opp, og da prøvde jeg det, og det tok han. Så det var skikkelig bra. Når jeg kom til dette siste vannet her, så har jeg fisket med McCann-settet, 8-fot-stanga og Suri-snella, Suri 2000. Den jo 0,23 sene på, og så det genialt ut på da. Og mark, vanlig medium mark. Og det var jo fisk her. Helt fantastisk, altså. Jeg klarer ikke å sette noe dom enda over dette vannet. Det, to sånne småtasser, det indikerer jo veldig lite. Det vanskelig å se om han var feit eller ikke, han var så liten. Så, men det i hvert fall ørret her. Og jeg så også et par andre vak. Så fisk her, og det, de jeg fikk, de var jo kloss inn til land. Det jo et forholdsvis rundt vann her, altså, så det jo dypt flere steder her også. Så de skulle jo tro at det skulle stå en og annen sværing ut på der og gjemme seg. Så jeg ikke helt ferdig med å utforske dette vannet her, altså. Det, jeg må prøve igjen, jeg tror det til høsten, altså, kanskje på harving. Da det mulig å få litt svar. Men da det vel på tide å begi seg hjemover. Nå skal jeg pakke den fine sekken vår, som vi har fått inn. Den 40-literen. Det en ordentlig fin dagstursekk, så den bør du ta en titt på. I tillegg så stangtuber og stangtuber med snellehus. Det supre ting, altså. Det jo særlig når jeg går sånn i skabben og sånn, og det jo ofte trangt og tett. Og at du hekter deg bort i ting. Det jo veldig fort gjort å knekke en stang, altså når du ikke har noe ordentlig beskyttelse. Men med disse her så det jo ikke noe problem. Det så stivt og stangen så beskyttet inn i de tubene, så det er en veldig fin forsikring for stenger, altså. Så ta en titt på det. Da tror jeg sier at dere skal følge oss på Facebook, det pleier jeg å si. Og så må dere abonnere på YouTube-kanalen vår, da. Og ta også en titt innom fishking.no. Se litt rundt nå. Nå begynner det virkelig å våkne til liv i marka, altså. Så har du ikke vært ute og fisket enda, så bør du se å komme deg ut nå. Nå er den perioden vi har framfor oss nå, den helt fantastisk i marka. Så det er en måneds tid fremover nå, så man virkelig må være på hugget. Fort man har anledning, så bør man komme seg ut. Men frem til det, så ses vi. Hvor jeg dukker opp neste gang, det vet jeg ikke, forløpig. Så dere får ha det riktig så fint i dag, så ses vi da. Ha det!